skårer, så blir du helten. Det viktigste sparket på en fotball i Norges fotballforbunds historie. Bommer, så blir du syndebukk. Vi bekreftet i går at vi tilhører bunnsjiktet i internasjonal fotball. Norges fotballforbund har tilsett Egil Drillo Olsen som ny landslagssjef. Jeg har aldri sett meg selv som en leder. Det var sterke krefter i fotballforbundet som ønsket alle andre enn Drillo. Det var et slags eksperiment. Jeg er amanuensis i skåringer, da. Ut og stå til en mening, du rekker! Der er Rekdal, og der er skuddet! Harder enn sitt på bakken! Jeg må bare si det at jeg trives veldig godt sammen med Drillo. Ha med seg Boinen inn i feltet! Han skyter i mål, dere! Vi leder 2-0! Egil Drillo Olsen! Vi skjønner hvor det har gått i denne kampen her. Norge er slått ut. Vi var dårlig forberedt. Kjedelig datafotball. Ødeleggende defensiv fotball. Det var ikke noe kompromis i forhold til hans måte å spille på. Jeg synes det er bedre å være arrogant enn å være uanstendig. Fellesskap og samholdet var bedre tidligere. Han hadde nått et metningspunkt i popularitet. Nå er det i ferd med å gjøre meg forbanna. Jeg er veldig dårlig til å tenke på noe særlig annet enn fotball. Hallo. Kjære landsmenn. For alle mennesker er det uhyre viktig å kunne oppleve noe utenom hverdagen. Og se den nye skjegget. Noe som hverken kan kjøpes, selges eller byttes bort. Fotball er et lagspill. Det hjelper liksom ikke bare å være god, du er god sammen med noen. Du er ikke alene ut på der. Og FIFAs rankingliste over verdens beste fotballnasjoner kom ut i dag. Der finner vi Brasil øverst, Italia på andre og på tredje.